Når det gjelder subber, så har vi jo to varianter. Den som returnerer en verdi, som vi kaller funksjon, og den som ikke returnerer verdi gjennom navnet sitt. Skal ta den første. Deklareres private sub p. Og så har vi en parameterliste her. Det er inngående verdier til subben. Hele hensikten med det er at vi vil at den subben skal gjøre en ting på forskjellige verdier. Ok, byball. Hva betyr det? Hva? Ja, jeg satt på. Han står. For en gang skyld så husker jeg til det. Byball x. X er her en inngående verdi. Hvis denne her subben her P skal ha noen som helst mening, så må han enten sette globale variabler, variabelsekleret her oppe, eller så må han skrive til fil, eller så må han gi beskjed til brukeren. Den har jo lyst til å påvirke omverdenen sin den også, men den kan ikke påvirke områden gjennom navnet, for navnet sier bare at du skal utføre det her. Og x kan du ikke returnere verdi, for det er en inngående verdi. X er som om den var deklarert inne i subben, men får startverdi overført til prosedyren. Så hvis vi kaller p her, call p er 5, så er x-verdien 5. Ofte når du kaller sånne subber, så kan det være for å lese inn verdier fra tabell. Da vil verdiene bli lest inn, og så laget en global variabel. Det har en mening. Eller det kan være å skrive ut noe til brukeren. Sant? En melding der x inngår som verdi, for eksempel. Byball har altså ingen effekt utenfor. Vi kan lage et eksempel her. Skal vi se hva vi hadde. Command 0. Det kan være rutine som viser oss x i annen, eller kanskje vi skal være litt mer avansert og sier x i tredje. Vi kan kalle den kube. Og hvis jeg kaller den opp. Yes, vi setter en F9 der. Vi går i view-modus, kaller den. Nå får vi skrevet ut repeat. X er lik 3. Trenger 3, 9, 27. Kommer tilbake hit. Hvis jeg hadde laget en lokal variabel som også het x her, så sier jeg x lik 3. Ok, hvis vi kjører om igjen nå, x lik 3. 3 ganger 3 ganger 3 er 27. Skriver ut det. Gå tilbake hit. Hva får vi skrevet ut nå? X lik 3 selvfølgelig.
Dette også ville virket selv om vi satt her, at x var lik. Selv om jeg satt en ny verdi på x der, x lik 3, kaller kuber, x lik 27, skriver ut 27, kommer tilbake hit, x er fortsatt lik 3, for det var en lokal variabel i prosedyret. Alternativt her, så kan jeg si by ref, da er det annerledes, for da overfører vi den variabelen som står her. Altså det refererer til en? En refererer til x-en. Og nå er det litt forvirrende, så la oss skrive y her for sikkerhets skyld. Ok, hva skjer nå hvis vi går ut og kjører det programmet her? X fikk verdien 3. Det er egentlig en feilmelding her. Nei, jeg har nå det for x oppi her, og en gammel x. Uff, ja. Det er veldig forvirrende. Vi skal ta vekk alt det andre. Da skal det stå y lik 3 der, sånn at vi endrer overalt. Yes. Da kan jeg kjøre det her en gang. Ok, y av verdien 3. Men det vi overfører nå, det er ikke tretallet, men det er y-en. For det står by ref. Tenk dere at y-navnet blir overført hit, slik at alle steder det står x her, så er det egentlig y vi regner på. Det er denne variabel vi overfører, ikke verdien. Han har verdien 3, men vi overfører jo variabel. Så hva skjer når vi går inn her nå? X er lik 3. 3 ganger 3 ganger 3 er 27. Vi skriver ut 27. Fryd og gammel tilbake hit. Og hva er y-bit lik? 27. Så når jeg skriver denne her med y der, så er det som om det stod y inni der. Det vi egentlig gjør, så vi overfører adressen til variabel y. Og x og y vil nå være aliaser for det samme. X peker på lagerlokasjonen til y. For det vi skrev ref der. Reference. Referansen. Så x peker på lagerlokasjonen til y, og alle endringer x vil da ha betydning for y. Det er y sin verdi som egentlig endrer seg. I hurtiglageren nå, så har ikke x fått en egen verdi. X får samme plass som y har. Dette bruker vi når vi vil at en sub skal returnere en verdi. Da bruker vi by ref. By ball er det vanlige. Hvorfor det? Jo, for ofte vil vi ikke at verdien skal endre, så vær for sikker på at det ikke blir noe tull, så skriver vi by ball. Da vet vi at denne der prosedyren, subben, samme kan gjøre, så endrer den ikke på den inngående verdien. Men her ønsker jeg åpenbart å få en verdi tilbake hit, og da skriver jeg by ref. Jeg vil at den skal kube y-en her. Hvis jeg definerer en ny variabel her, så kan jeg også vi må sette en inngående verdi til a lik 4 for eksempel. Så bruker jeg samme to ganger. Y lik 3, akkurat som i sted. Vi skriver ut 27, greit. Kommer tilbake hit. Y er nå lik 27. A lik 4. Kall kube a. Og hva er a lik nå? Jeg skriver ut a'en her. Da skriver jeg ut 64. Hvorfor det? Jo, for her var det a'en og x'en. Jeg overførte a'en sin lagerlokasjon hit. X'en peker på a'en. Ganger med seg selv.
4 ganger 4 ganger 4, får 64, kommer tilbake hit, nå har A fått verdien 64. Så tenk på det sånn, at i det første tilfellet så har ingen boks som heter I, og den hadde verdien 3, overfører til subben, som regner ut x lik 3, x er satt til den verdien der, regner ut x lik 27, men x er også den samme variabel der. Så når x blir 27, så er det den som blir 27. X og y peker på det samme lagerlokasjon. I neste tilfelle, a lik 4, vi ganger 4 med seg selv 3 ganger, får 64, og nå er det x og a som deler den samme lagerlokasjonen. Så her overfører vi boksen som vi kan legge verdier i stedet for verdien. Så by ref er litt mer komplisert enn by val. Hvis vi bare skal returnere én verdi, så vil jeg gjort det sånn. Da vil jeg kalle det en function her. Og så vil jeg skrive by val. Og da kunne jeg gjort det sånn, y lik 3, ja, vi trenger egentlig ikke gi verdien 3 da. For nå kan vi putte inn verdier her. Da er det en lokal variabel x vi har inni her, men vi må huske å gi verdi til denne der funksjonen vår, ellers er den til 0. Sånn. Det blir spennende å se hva som skjer. Vi går tilbake hit, kaller den. Nå er det verdier, nå kan jeg bruke verdier her også. Nå er det bare ref, måtte jeg bruke variabelnavn her, ellers ville det gå meg ille. 3 overføres hit, x får verdien 3. X får verdien 3 ganger 3 ganger 3 som er 27. Kube får verdien 27. Vi returnerer 27 til y her. Vi ser at kube har fått verdien 27. Nå får y verdien 27. A skal være kube av 4. Vel, det er 64. Så vi går inn hit. Kube nå lik 64 returneres til A. A lik kube av y. Hva er y? Jo, y blir 27 der. Og her blir det så mye vi klarer ikke regne i hodet. Men kube er åpenbart nå 1009,19683. Og det er verdien til A. Hvis vi gjør det en gang til, hvis vi ganger med enda høyere verdi, så går vi fort utenfor integraverdien på 32.000, og går det til helvete. Vi burde nok tenke rett så langt når vi gjør sånne ting. Så funksjoner er fine å bruke. Så jeg vil si, altså, normale subber har bare valgparametre som input, og da kan du herje så mye med du vil inni subben, det har ingen betydning utenfor. Hvis du har funksjoner, så bruk bare valg inni funksjonen, og returner den verdien fra funksjonen du vil ha. Men av og til skal du returnere mer enn en verdi. Da er det greit å bruke by ref i subber. Så de verdiene gir du verdi inni subben, og da vil de også bli husket utenifra. Men det er klart at der det står by ref, hvis vi går tilbake til det forrige eksempelet vi hadde, yes, hvis jeg kaller kube her med y, så går det her som en drøm. Sant? Fordi at y er en variabel, y har en verdiboks tilhåndet seg, vi overfører den der. Men hva hvis jeg skulle kalle denne verdien 3? Ja, denne kan vi ta vekk. Kompilatoren finner ikke det. Feil. Den er fornøyd, selv om man kunne nok taklet denne her.
Men hva skjer når vi kjører det her? Det er det spent på egentlig. Ups. Hva skjedde nå? Nei, Y-en har ikke brukt det i hele tatt. Men jeg overførte 3 der. Egentlig så burde jeg ikke fått lov til å overføre 3 hit. Det var et lite forsøk. Nei, han har ikke endret verdien på 3 da. Det det som Basic gjør her da, som jeg ikke var klar over, det var at hvis jeg putter en konstant her, så oppfatter han det som en byball, sannsynligvis. Mens en annen Java vil gi et feilmelding her. Andre programmeringsprogrammer brukt i feilmelding. For det virker ikke, det er ikke logisk å overføre et tall hit som byref. Men da sier nå kompilatoren, ok, vi lager en byvalverdi likevel. Det blir litt komplisert, men de forsøker kanskje, altså i og med at de interpreterer koden, så kan de gjøre det, mens en vanlig kompilator vil ikke ha avsatt plass til den variabel x, så da vil du få et problem. Men her så blir alt opprettet i det øyeblikket vi kaller, så de kan, når de kjører sånn debuggingsmodus, sånn som her, eller du kjører det i sånn interpretativ modus, så kan de gjøre det. Ok, så vi har altså funksjoner returnerer verdi. Prosedyrer kan ha byval og funksjoner for hans skyld, og byref-parametre. Men stort sett er byval-standard, det er det vi skriver hele tiden. Du vil ikke ha for mange sånne sideeffekter, ting som skjer inne i prosedyrer. Vi ser her, nå har vi snakket om if, vi har snakket om uttrykk, vi har snakket om for, vi har snakket om do while, vi har snakket om subber, vi har snakket om funksjoner. Hva er det som mangler? Stringer. Hva? Det er når det faktisk begynte å skjønne seg. Ja. Stringeren, det er ganske enkelt. Så har vi en del funksjoner da. Standardfunksjoner, ferdige funksjoner som vi kan bruke. Sånn. Vi har brukt, i forbindelse med stringer, så har vi brukt du kan bruke mid som plukker ut et tegn fra, eller et sett av tegn fra en string. Jeg husker ikke helt syntaksen, jeg tror alltid det så vi definerer en string her. Så kan vi si vi kan lage en string 2. Ja, vent litt. Jeg har A som en integer, det var litt lite ute. String s start 1 lengde 1, 2, 3, 4, 5. Da skal vi ha det første ordet. Dette. Så mid, greit. Vi har også left. String, s, lengde,
5. Plukk ut de 5 tegnene til venstre i S. Det skulle gi oss dette. Men vi kan også si right. Og da får vi de 5 tegnene til høyre i stringen. Jeg gikk litt for fort da. Ups. Da får vi ampel. Starten fra L og går bortover, eller? Hva? På right, starten på L og går til, ja, venstre. Ja, gå til motsatt vei. Altså, du får ikke L-E-P, men du får ampel og sånn. Ja. Og så har vi en funksjon som kan være nyttig av og til. Er S2 numerisk? Nei. Det er ikke numerisk, hva? Nei. Hvis S2 var lik 1, 2, 3, da er S2 numerisk. Hvis numerisk, kan være greit å bruke. Og så har vi noe sett av uppercase, string. Hva får vi da? Omgjør til store bokstaver. Lowercase. Små bokstaver. På R-gei så kan dere også bruke lower bound og upper bound, L bound, U bound for laveste og høyeste verdi. Så jeg kan deklarere dim xx 1, 2, 5 s integer. Og så kan jeg si at for har vi en variabel y lik l bound xx 2 u bound xx y er lik, hva har vi? Vi har a er lik a pluss 1. Next y, og så setter vi a til 0 for sikkerhets skyld. Kjør opp igjen den her. A lik 0. Hva blir y første gangen? Jo, y blir lik lower bound på det her som er 1. Så det her er samme som går fra 1 til 5. Y lik 1, y lik 2, y lik 3, 4, y lik 5. Det kan være greit når du har dynamisk R-greier til å vite hvor store de er blitt. Så har vi en del andre funksjoner som vi har vært så vidt borti. Vi kan stoppe denne her. Hvis jeg sier R er lik 1,5. Nå bruker jeg engelsk decimal her. Så kan jeg si at A er lik R. A er lik C int R. Og A er lik int R. Vi kan lage 1,6 så det blir tydeligere.
9. Ok. Hva verdien er nå? 1,6. Den satt vi der. Ja, hans, her er det satt opp en norsk tegnsett, så du kan sannsynligvis bruke både komma og punktum her. A lik R. Vel, A er en integral, kan ikke romme 1,6. Så hva blir A? A blir 2. Forhøyes. C int R. A blir lik 2 fortsatt. Forhøyes. C int, ta den dobbelt, konvertere til integral, og legge den i A. Det er det som gjøres automatisk her. Men A lik int R, da blir A lik 1. Den tar bare heltalsverdien. Forhøyer ikke. Og så tilsvarende for long. Ja. Det hender jo vi bruker det, sant? Vi brukte det i forbindelse med den her random. For den returnerte tall fra mellom 0 og 1, men under 1. Ganget vi med 10, får vi tall mellom 0 og 9. Hvis vi tar C int av det, og så legger vi bare til 1. Sant? Vi hadde en liten bry her, så vi sa at ja, vi tar den først. R. Et tilfeldig tall mellom 0 og 1. 0,70. Neste tall. 0,53. Så gir oss en tallsekvens med tilfeldige tall. Men vi vil ha tall mellom 1 og 10. Vel, da tar vi denne verdien og ganger med 10. Og så tar vi en int av den. Da er vi langt på vei rett. Da får vi R lik 5. R lik 2. R lik 3. R lik 7. Ups, jeg tror jeg gikk langt. Vi kan ta A lik 1 til 100. Jeg lager et litt eksempel her. Og så sier vi at S er lik S og R. Så må vi kanskje ha et komma bak. Next A. Og så må vi ha en string. Ja, og den R-en kan være en integral. Yes. Hvis vi kjører den. 0, 7, 8, 7, 0, 4, 8, 7, 3, 9, 8, 0, og så videre. Det var ikke akkurat med noe 0 og 10, men det kan vi fikse her. Nå spinner den her koden min. Vi legger til 1. Det gir oss et tall mellom 0 og 1 ganget med 10. Et tall mellom 0 og 999 noe. Int, et tall mellom 0 og 9 pluss 1. Et tall mellom 1 og 10. Hvis vi saver den, og så går vi og kjører i bymodus 8666348. Hvis vi nå går tilbake i design view,
Ja, fikk vi en ny sekvens her. Men nå er det mellom 1 og 10. Og de skal i prinsippet være en tilfeldig sekvens, men fordi det er begrensninger i tallområdet på PC-ene, så vil det ofte ikke bli det. Vi kan ikke stole på dette i forbindelse med koding. Vi holdt på med sånn kryptering, og da er det veldig viktig at tilfeldige tall. Og som sagt, at det blir mønstre i de tilfeldige tallene. Det er fryktelig vanskelig å ha gode tilfeldige tall. Det er ganske avanserte program som skal til. Men for sånn, for vårt, når vi skal lage regnestykker for skoleelevene, så er det samme om de får inn, og hvis de gjør det 1000 ganger at de får noen for mange plussstykker. Det er jo ingen som gråter av den grunn. Det er ingen som merker det heller. Så da er det helt greit. Ja. Så nå har vi sett på alle de vanlige funksjonene. Utskrift skulle være greit. Og SQL har vi liksom gjort så mye med, så jeg tror ikke jeg skal bruke mer tid på. Så hva vil dere gjøre på onsdag? Skal vi ta og gå gjennom en gammel oppgave? Av de oppgavene vi har vært gjennom, så er det noen dere i hvert fall ikke får på eksamen. Sudoku, det med lite-serien, og disse flygreiene. Det kan hende at de en variant av noen sånne flygreier kommer helt som siste oppgave. Men så hvis vi skal gå gjennom noe på onsdag, så bør dere tenke på en oppgave dere har lyst til at vi skal gå gjennom på nytt igjen. En av de mer standardoppgavene. Det er en oppgave der har flest miljøer i. Ja, men altså eksamen blir lik oppgavene. Men jeg bygger opp eksamen fra den første oppgaven som er enkel, til den siste oppgaven som er kanskje komplisert. Og ikke vær bekymret om ikke få tid til alt. I stedet for å gi dere et sett så alle får tid til alt, så ber jeg heller gi litt sånn at det kan bli litt for mye å gjøre, men det gjør også at vi kan da skille på karakterene litt mer fornuftig, ikke ut for dill. Alt trygt og skrevne, men ikke PC. Altså, grunnen til at vi ikke har online-eksamen er at hvis vi har online-eksamen, så vil dere bruke tid på å deklarere variabler, hvilket jeg ser som totalt unødvendig, og rette opp komma og punktummer og layout og sånne ting. Forhold med å være på papiret er at da vet dere at da er det vesentlige som ser sånn. Hvis dere har glemt å deklarere i, så er det ikke sikkert jeg oppdager en gang dere har glemt å deklarere i. Men selvfølgelig, hvis dere bruker en type person uten å deklarere den, så kan jeg bli forvirret hva er den personen som kommer inn i bildet her. Så, men fordel med papir, på papir kan vi konsentrere oss om det vesentlige, og ikke detaljene, om dere har glemt en parentes eller ikke. Klart har vi hatt ubegrenset med tid, så for all del. Sant? Hvis dere kunne hatt hjemmeeksamen og kommet tilbake etter 3 dager, for all del. Men vi har 6 timers eksamen, da skal vi konsentrere oss om det vesentlige. Så det er til deres fordel det at vi ikke har med noe PC. Men dere må jo ta med all kode som dere har forstått. Sant? Og så jeg skulle skrive opp midd i sted. Jeg husker ikke om jeg startet med stringen eller startet med antallet. Ja, men det vil også bety at hvis dere starter med, du starter med stringen som er rett, og du starter med antallet som er feil, så er ikke sikkert jeg oppdager forskjell på det. Så ikke bry dere om å finne ut sånne detaljer. For jeg vet jo at dere har deklarert en string som heter S. S er string, og så sier dere mid, og en kan si i S5, og en andre kan si mid S i 5, så vet jeg at S er stringen. Sant? Så for meg er den like rett den som den. Jeg tror det er den som var helt rett, men det er altså en detalj. Så ikke bruk tid på å finne ut av sånne ting. Det jeg ser på, og det går egentlig ganske fort å rette programmering, det er når dere har det riktige mønsteret. Hvis det står noe les inn fra tabell, så leter jeg etter en sånn der SQL-setning. Og et rekordsett, for eksempel. Gjelder det sånne små ting her, på insert into med komma og alt det små? Nei, glem det altså. Om dere har, det er igjen sånn syntaksdritt, så du lærer en gang i tiden du ikke har lært det nå. Det er helt uinteressant altså.
om det står komma eller apostrof komma og sånne ting. Det jeg ser, har dere en insert intersetning? Og er det noen av de variabler som er spurt om? Det vil jeg se på. Og er den, har du en loop, du var not AOF, sånn, kommer du til slutten av filen, klarer du å lese hele filen? Har du move next inni, det er litt viktig. Glemmer du den, så er det et lite minus. Ja. Så det går på det som er struktur, og ofte så bare sensorerer mye programmering for Universitetet i Oslo, og Trondheim og Tromsø og sånne ting. Så stort sett så bare ser du på oppgaven, du ser opp og ned om det ser noen tilforlatelig ut. Har du med de riktige sånn innrykkende prosedyrer og sånne ting, altså. Ja, pass på at innrykkene er riktig, også på papir. For kode som ikke har innrykk, blir helt uleselig, sant? Når jeg rykker inn her, så er det for å fortelle at de to setningene hører inn i foren. Hvis vi hadde gjort sånn i stedet for, så ville dette vært ganske uleselig. Da kan jeg problemet forstå hva dere skriver. Så disse inntrykkene her, veldig stor betydning for å forstå. Forstå hva som hører til hva. Sånn, inntrykk her. Dette er kode. Nå er det veldig nært da. Bråker så veldig. Skal vi ikke hjem enda, det kommer litt tidlig i dag. Mykje lyd og lite helikopter. Skulle du ikke hente meg før fem over? Det. Nei, men disse inntrykkene er viktige. For da kan jeg forstå at dette her hører til den prosedyren, dette hører til den subben, altså. Jeg retter alltid inntrykk. Altså, uten inntrykk går ikke noe leseprogram. Og for dere er det litt viktig også, for da forstår jeg lettere hva slags struktur dere har gjort. Sånn. Hvis vi tar et sånn typisk program, ja, nå har vi egentlig brukt tiden vår, men jeg bare får ta dette poenget her. Nei, det var ikke den jeg skulle ta. Bare med å se på strukturen her, kan jeg i løpet av to sekunder finne ut om det er fornuftig eller ikke. Jeg vet hva som skal gjøres, sant? Spesielt når det gjelder innlesning og sånne ting. Så innrykkene her er av umåtelig betydning. Sant? Her for eksempel, hvor lang tid tar det for meg å se at dere har lest inn? Jo, jeg ser at dere har en select-setning, dere har en do-while, inni der leser dere inn, move next på slutten, loop, flott, det her er greit. Det her er nesten Morgan Cain-hastighet for å finne ut at den strukturen er den rett. Om dere har glemt noe her og skrevet X i stedet for Y, ikke sikkert at jeg ser en gang. Det mangler forresten en close der, ikke at det er viktig da. Han lukker selv når han kommer ut hit. Eller når vi er ferdig med subben, da vil han lukke automatisk. Men det kan være greit å frigjøre ting, så ikke du har kobling til databasen i tid og uttid. Yes, nei, men da fortsetter vi på onsdag. Da tar jeg en oppgave på onsdag og løser den en gang til, tror vi. Må tilbake og repetere litt. Da kan vi skru av den.